Sak 51, det er valg av lagrettemedlem i meddommer ved Eidsivating lagmannsrett. Der skal det velges 15 kvinner og 15 menn. Innstillingen på side 34. Og der mangler det en dame. Den var det ingen som hadde husket. Holmedal. Ja, ordfører. Og Trond ber meg ta på andre sko neste gang, hvis jeg skal gå opp så ofte. Vi skal ikke gå på gummisåler. Det er altså en utskifting på, av de mannlige kandidatene. Nest fjerde nederst så står Øyvind Kongtorp. Han erstattes av Bjørn Skogstad. Og så tror jeg vi tar oss den frihet å putte Unni Førresdal, som da meldte seg til jordskifteretten, her under lagrettedommer. Bør det leveres skriftlig? Bjørn Skogstad og Unni Førresdal. Takk. Jeg har fått det med seg der. Ja. Greit. Er det da flere justeringer, eller går vi for den justerte innstillingen her også?